I idretten hyller vi vinnerne. Alle de som har gjort alt riktig. I hvert fall nesten alle. For idretten det en stor gruppe mennesker som får oppmerksomhet. Først når noen mener at de har gjort noe galt. Jeg så det med en gang, og jeg satt og så på TV. Jeg bare skrek offside. Hvordan går det an å dømme offside? I don't know what the referee is thinking. De dommere. Hvorfor jeg dommer? Ja. Det verste vel når du blir hetsa på tribunen på en måte med lagledere, spillere. Spillere som ikke greier å si at du skal gjøre en jobb. Det vel kanskje det verste. Det kan jo være veldig utfordrende til tida når 20 personer på hvert lag, pluss trenere og lagledere, og alle som står rundt på en måte buer mot deg og sånn sånn. Men du finner likevel din type arbeidsro da. Du finner på en måte et mønster som du jobber i og er vant til, så du får gode arbeidsforhold. Det klart det oppleves som tøft innimellom når det koker som verst. Samtidig når du står der ute så låser du deg inn i en slags boble. Du registrerer kun det som skjer der ute. Sånn at alt styrer rundt, det registrerer vi i liten grad. Du må ha litt mot. Være villig til å stå litt når det blåser. Så er det viktig med en god porsjon ydmykhet og gode menneskelige egenskaper, tror jeg. Det om å høre og lytte litt og høre på mennesker, det viktig i det å være kampleder. Og det krever veldig disiplin og veldig mye guts, og du må satse veldig. Og egentlig offre en del også, fordi det krever både fysikk og all den tid som du bruker i helger og i ukedager. Så, ja. Jeg startet som spiller og begynte å dømme. Jeg har fått lov å gjøre hobbyen om til en jobb, og få lov å være med i sentrum av det du liker aller best. Det jo helt klart noe mange drømmer om, og noe jeg setter stor pris på å få være med på. Jeg dømmer fordi jeg liker det. Jeg liker håndballspillet. Jeg liker å være til stede på en måte, være med å lede kampene. Det synes jeg morsomt. Kan jo kanskje morsomt å få lov til å bestemme litt. Det jo en del ved det, men man prøver å bestemme likt på begge sider egentlig. Og, ja, det vel kanskje hovedsaken at jeg driver med det. Jeg liker idretten veldig godt. Da var det slutt. Vi skal snart dele ut Bøsvannspriser. Jeg vet ikke om dere så det, men det var tidligere i face-off på midten da, så var det to spillere som begynte å slenge litt dritt til hverandre, og så kom det en takling veldig sent på slutten da, fra en hvit da, og da ble det jo hevnoppgjør. Så da måtte vi linjedommer inn og gjøre jobben vår. Men sånn synes jeg morsomt. Jeg synes det gøy jeg da. Så. Ja, en velfortjent applaus til alle dommerne der ute.